Hei folkens, nå jeg ute. Jeg inne. Har jeg fortalt at jeg elsker those jump cuts. Eller kryssklipping da, som det heter på norsk. Hei. Nå begynner det å bli en stund siden jeg har hatt en ren ølsmakingsepisode på kanalen. Og denne gangen så skal jeg smake på ølet til en annen ølbrygger på YouTube. Og kanalen hans, den heter Dr. Hans Brewery. Dr. Hans, han er en svensk YouTuber med en engelskspråklig kanal. Og jeg oppdaget kanalen hans ved at jeg gikk inn på et svensk ølbryggerforum på Facebook og spurte om det fantes noen svenske ølbryggere der ute som lagde videoer og la ut på YouTube. Dr. Hans, han har sendt meg 4 øl, og jeg har tenkt å ta for meg 2 av dem i den episoden her. Og så er planen at jeg tar de 2 resterende ølene i en egen ny episode. Og som en forsvarsmekanisme, så må jeg som alltid si det at jeg ikke er noen profesjonell ølsmaker. Jeg gjør det her for at jeg synes det er moro, og ikke minst så er det stas at andre ølbryggere sender meg øl som jeg kan smake på i de videoene her sånn. Og ikke minst så synes jeg det er veldig lærerikt. Jeg lærer utrolig mye av det, og så skal jeg prøve å formidle noe av det jeg lærer til dere som ser på. Det er ikke veldig lett, men jeg håper jeg kan bli litt bedre hele tiden, for hver gang jeg lager en ny sånn her video. Og måten jeg tenkte å gjøre det på i dag, det er at jeg tar for meg 1 øl av gangen, og da tenker jeg først å si litt om ølstilen, for så å gå gjennom oppskriften, for til sist selvfølgelig å poppe korken for å se hva som er inni flaska. Ok, da er vi klare for å se på første ølen. Den har vi her. Og da kan vi jo se litt på hvordan den ser ut med etikett. Den heter altså The Frozen One, og det er en appelsinhvitt. Og på etiketten her så er det altså en, kan det være en isdronning, tror jeg. Det er i hvert fall naturlig å tenke det med tanke på navnet på ølet. Og hvitt, det er i utgangspunktet en belgisk ølstil. Det er et lettdrikkelig øl med lav bitterhet, som er brygget med hvete, og det er tilsatt krydder som appelsinskall og korianderfrø. Og det kan ofte ha fruktsmak, og det kommer da av gjæret. Før vi ser på oppskriften, så skal vi bare se litt nærmere på hvorfor Dr. Hans har valgt å kalle det ølet her for The Frozen One. I Dr. Hans sine videoer så har han flere ganger påpekt viktigheten av å smake på gjærstarterne sine. Og når han skulle smake på gjærstarteren til det ølet her sånn, så hadde han satt det ute til en liten call crash. Og jeg har et klipp av det her sånn nå, som vi kan se litt nærmere på. Hi guys, good morning. Look what happened. We got snow again outside and freezing temperature. I was cold crashing this starter outside and actually froze it. Did not froze it solid. It's time to taste the starter. I accidentally froze this starter when I cold crashed it. So we can have our concerns about that. But still we have to taste if the yeast did a good job. Then we don't actually know about the vitality of the yeast in the current state as the starter was frozen. But let's try it out. Smells fine, fresh. Not much banana.
maybe a little touch of bubble gum. Not unexpected with the yeast and the temperature. Really fresh. It's a good tasting starter. So we will use it, even though I froze it. We will think of it as another experiment. Cheers! Så der har vi altså bakgrunnen til hvorfor det ølet her sånn heter The Frozen One. Og da skal vi se litt nærmere på oppskriften. 2,2 kilo pilsnermalt, 1,8 kilo hvetemalt, 500 gram torrified hvete, og 220 gram havregryn. Og på humlesiden så er det 10 gram sitra på 15 minutter igjen av kok, 10 gram amarillo på 15 minutter, 20 gram sitra 5 minutter, og 20 gram amarillo på 5 minutter. Det er altså ikke brukt noe bitterhumle i det ølet her sånn. Som krydder så er det brukt 14 gram korianderfrø på 5 minutter, 8 gram pomeranskall på 5 minutter, 3,5 gram stjerneanis på 5 minutter, og appelsinskall fra 2 appelsiner på 5 minutter, altså raspa appelsinskall. Gjæret som er brukt, det er et gjenbrukt Munich-gjær fra en fryst gjærestarter. Alkoholprosenten, det er 5%. Da skal vi se hva som er i flaska, og da har jeg valgt et litt høyt, langt, litt sånn klassisk hveteølglass. Og skal vi se om det er noe pop. Det er alltid moro med patentkorker, for da kan du få et ordentlig pop. Det var et mer splash. Så vil jeg gjerne ha med, hvis det er noen gjærester i flaska, på den ølstilen her sånn. Da får vi litt mer hazy øl. Fargen er i hvert fall veldig gul og fin farge. Med bra karbonering. Det er fine bobler som er på vei oppover i glasset. Kanskje ikke så veldig mye skum akkurat her nå. Litt skum er det. Se på fargen, så ser jeg nesten litt sånn oransjeaktig ut, kanskje, i lyset her sånn også. Ok, da skal vi lukte på det. Jeg får korianderfrø, er liksom det første jeg får opp hvertfall. Jeg synes også appelsinskallet gjør seg litt at det kommer fram i aromaen. Det blir litt sitruslukt, og det er også brukt litt typisk sitrushumler da, som kan gi, det er sitra amarillo, som også er humler, som kan bidra til et sitruspreg. Selv om jeg får ikke den veldig humlearomaen her egentlig, det er mer korianderfrø er nok det som stikker fra mest, men kanskje litt lakris fra stjerneanis også. Vi smaker på det. Lettdrikkelig, det er et stikkord her sånn, det er det ikke noe tvil om. Men jeg får også litt frukt fra, jeg vet ikke, jeg synes litt frukt fra gjæret, tror jeg det må være det. Og smake litt til. Jeg synes jeg får en slags bitterhet, men jeg vet ikke om det kan komme av appelsinskall.
Eller så var det hva heter det? Pomeranskall. Den har kanskje litt bitterhet. Jeg litt usikker på egentlig hva det for noe. Det bare noe jeg har sett finnes i oppskrifter, pomeranskall, og når jeg googler det, så det en citrusfrukt. Så det kan godt hende at det den som litt, bidrar til litt bitterhet. Og så synes jeg ettersmaken faktisk, det litt, det tror jeg stjerneanisen, altså jeg får litt sånn fornemmelse av lakris. Et spennende øl å smake på. Det litt uvante smaker i et øl for meg. Det ikke veldig mange ganger jeg har smakt en hvitt. Så jeg har prøvd meg på hveteøl før med korianderfrø og appelsinskall. Men jeg har liksom ikke fått fram det preget da, som her synes jeg det kommer bedre fram enn det jeg har fått til tidligere. Lukter friskt og smaker godt. Så da kan vi prøve å oppsummere den ølen her litt. Når det gjelder aroma, så det korianderfrø som stikker seg mest fram, synes jeg. Selv om jeg også får litt sånn appelsin-feeling i aromaen. Og i smak så det en veldig lett drikkelig øl. Jeg synes jeg får litt bitterhet, men jeg får ikke helt tak på kanskje helt hva det om det fra et av de skaller som brukt. For da har vi ikke brukt noen bitterhummel i det ølet her sånn. Og at jeg får litt stjerneanissmak. Jeg får sånn lakrisettersmak i munnen. Samtidig som også gjæret gir litt sånn fruktsmak. Skal jeg bare smake, for jeg tenker frukt, men jeg vet ikke, ofte det jo banan. Og det var ikke noen sånn utpreget banansmak heller. Frukt? Nei, det fruktsmak. Ikke det bra nok, Skål! Da vi klare for neste øl, og den har vi her. Den har fått navnet The Black Shopper. Og her har vi en nok en kvinne på etiketten på en motorsykkel. Og det ølet her, det en stout. Og stout, det kan etter hvert deles inn i flere underkategorier. De vanligste, det dry stout og sweet stout. Og så det en kategori som heter moderne porter og stout. Og når vi etterpå skal se litt nærmere på oppskriften til det ølet her, så tror jeg kanskje den stouten her kan tilhøre den kategorien. I moderne porter og stout, så ølet mye kraftigere humla enn det de i de tradisjonelle stout-typene. Fargen, den skal være fra rødsvart til svart, og skummet, det skal ha en hvit til lysebrun farge. Yes! Da ser vi på oppskriften til det ølet sånn. Det her også oppskriften til en 23 liters batch. Og her det 3,5 kilo pale malt, 500 gram Munich malt, 350 gram roasted barley, 300 gram sjokolademalt, 200 gram krystallmalt og 200 gram special B. Og til humle så det brukt 10 gram chinook ved 60 minutter, 15 gram chinook ved 15 minutter, 8 gram bravo 15 minutter, 20 gram bravo 5 minutter og 18 gram chinook ved 5 minutter. Og gjæret som brukt i The Black Chopper, det en gjenbrukt WLP002 som et English Ale gjær.
Og den også lagd med gjærstarter som ikke har vært frossen. Alkoholprosenten, det 4,6%. Så det her en session stout. Den her klarer vi å drikke flere enn en av. Og når det gjelder meskinga, så har Dr. Hans brukt en teknikk som jeg ikke har prøvd før. Og den kan vi se her. I mashed in at maybe about 63 Celsius, something like that. Hold it there for maybe 75 to 90 minutes before I raised up the temp to about 71. Gave it a little rest there before I pushed it up to 75, 76 or something like that. And I added the roasted malt at mash out. I did a top mashing. Let's stop talking about this. Smell of mash. Han mesker altså basemalten på vanlig tradisjonelt vis, men han tilsetter spesialmalten på utmesk. Jeg har som sagt ikke testet den teknikken her sånn før, men utifra det jeg har lest, så inneholder ikke spesialmalt like mye gjærbart sukker som basemalt, da mye av det gjærbare sukkeret allerede ble trukket ut under prosessen i maltinga av kornet. Så derfor så trenger vi egentlig bare å trekke spesialmalten vår. Og hva det gjør med smak og farge og sånt nå, det vil jeg ikke mene så mye om, da jeg ikke har testet det. Så hvis du har peiling på det her sånn, så beskriv gjerne om det i kommentarfeltet. Så jeg og andre seere kan lære noe nytt. Så da det egentlig bare å få poppa den her, så vi får smakt på The Black Chopper. Skal vi se om jeg litt heldigere med poppet nå, at det ikke blir et nytt splash. Det et pop. Det skal jeg love deg. Og her var det fart. La vi den roe seg litt, og så skal jeg finne noe å tørke med. Tradisjonell stoutfarge, mørk, mot, skal vi se om vi får noe, ser vel ingenting gjennom her. Og her var det absolutt et mye større skum. To fingre med skum i en lysebrun, fin farge. Tette, fine bobler, akkurat sånn som jeg liker i en stout.
kommer til aroma så får jeg litt humle og litt roastiness. Smooth, fin aroma. Man smaker. Smooth, det var nok et bra ordvalg her. For det jeg smakte på nå, det var smooth. Mye munnfølelse. Litt sånn kremig nesten. Litt bitterhet fra humla, men det balanserer veldig godt, synes jeg, med det roasta. Aromaen er nok en blanding av litt humlearoma med maltaromaen. Den er utrolig... Nei, det ølet her, det synes jeg var... Det et øl etter min smak. Jeg veldig glad i mørke øl selv. Så... For meg så det... Det her et øl etter min smak. Skål! Som sagt, det et veldig godt balansert øl, synes jeg. Og om det har noe med teknikken ved meskingen å gjøre, hvor at du kanskje får et mer rundt preg på den roasta smaken når du mesker på den måten, det vet jeg ikke. Så jeg skal jo ikke påstå noe heller, det har jeg allerede sagt, at det her har jeg ikke kunnskap om, men... Det ølet her, det i hvert fall veldig, et vel gjennomført brygg, man kan si det sånn. Så jeg trenger vel kanskje ikke å oppsummere The Black Chopper så mye mer utfyllende enn det. Det en fin balanse i aromaen med humle og maltpreg. Og... Smaken gir en god munnfølelse i munnen. Altså du... Ja, når jeg sier munnfølelse, så mener jeg at du føler at det litt fylde i ølet, da. Samtidig som det renner lett ned, og at det balanse mellom bitterhet og malt. Skål! Igjen. Papiret, det kunne jeg lagt bort da. Nå er det så godt øl, og så forurenser bildet med noen tørkepapir som ligger på siden der, sånn. Men, gjort er gjort. Så, det her var altså del 1 i ølsmakevideoene mine med Dr. Hans sine øl. Altså, del 1 av 2. Begge de ølene jeg har smakt her i dag, de har Dr. Hans laget en video om på kanalen sin. Så gå inn og sjekk de videoene, og trykk gjerne også abonner på kanalen hans. Og den episoden her sånn, den har blitt sponset av seere der ute. Så tusen takk til dere. Og dere som ikke har fått med dere hva den saken gjelder, så kan dere sjekke ut Facebook-siden min. Eller dere kan se de to foregående videoene jeg har lagt ut på YouTube-kanalen min. Så, helt til slutt nå da, så gjenstår det bare å si tusen takk for at du så på den videoen her sånn. Og hvis du likte den, så gi meg gjerne en tommel opp. Og hvis du ikke allerede gjør det, så abonner gjerne på kanalen min. Da trykker du på den knappen her sånn. Og kommentarfeltet, det herved. Åpent, så du hjertelig velkommen til å slenge en kommentar hvis det noe du lurer på, eller du kan fortelle meg om å bruke spesialmalt sent i meskinga. Så skriv gjerne der sånn hvis du har noe å komme med. Nok en gang, takk for at du så på denne videoen her sånn, og skål!